Velkommen til Unge Sandnes sin sending fra Lura Bydelshus. Vi introduserer i dag det nye konseptet TV Sandnes, som en TV-kanal for hele kommunen. På nettsidene våre kan du finne tidligere reportasjer, magasin og alle bystyremøtene i opptak. Vi starter denne sendingen med å ta en kikk på hva som skjer i Lurahallen. I dag har vi i Unge Sandnes tatt turen til Lurahallen, og vi skal inn og se på hva de holder på med der. Bli med. Hvorfor spiller du håndball? For det ser gøy ut å spille. Hvorfor begynte du med håndball? For jeg synes det ser kjekt ut. Er det kjekt også? Ja. Hva er kjekkest med å spille håndball? Å skyte i mål. Det er litt ærlig. Er du flink å skyte den i mål? Ja. Hvor ofte trener dere? På tirsdager. Fra klokka? Halv seks til halv sju. Så det betyr at hvis det er andre som vil begynne, så kan de bare komme da? Er det sånn? Ja. Er det god trening? Ja, det synes jeg. Fordi at når vi blir store, da kan vi liksom være på TV. Og det er gøy at andre ser på oss. Ja. Så du har lyst til å komme på landslaget? Ja. Det var kult. Du da, hva har du lyst til? Bare spille for gøy eller for å komme på landslaget du også? Ja, landslaget. Ja. Nå har vi samlet en stor del av tolllaget, og dere er jo litt av en gjeng. Hvor mange er dere på laget, sånn cirka? 15. 15 stykker? Det er jo mange. Er det så gøy med å spille håndball da? Du trener for aktivitet, du møter nye folk på laget, og du får nye venner. Ja. Er det sånn at alle går på samme skole her på laget, eller? Nei, det er to skoler, Porsolen og Lura. Ja. Men hva er det med håndball som gjør at det er så mye gøyere siden dere ikke driver med noe annet? Det vet jeg ikke helt. Jeg føler bare det er på en måte mer meg, og det er mye kjekkere på en måte enn alt. Ja. Jeg synes det er gøyere enn fotball. Mye lettere å sparke og dabbe en håndball enn å sparke en fotball. Ja, sant. Og så liker jeg veldig godt å kaste, liksom. Ja. Føler dere at dere er i et lag når dere er ute på det, eller føler du at nå må jeg bare passe på meg selv, eller? Lag, jeg tenker på lag også. Ja. Det er samarbeid, så... Er det sånn at noen blir sure hvis dere taper og sånn, eller? Nei, du lærer av å tape. Jeg tenker, hva er målet for Lura jenter 12 fremover nå da? Å stå på og prøve å vinne og gjøre så godt vi kan. Tørre? Tørre å gå på skudd. God samarbeid. Tørre å gå på skudd. Hva tid trener dere? Tirsdager og torsdager. Så to ganger i uka og av til kamp i helgene? Ja, mesteparten lørdag. Reiser dere på noen sånne turneringer? Vi har vært på Kongepark-turnering, og så har vi vært på Kristiansand-turnering. Så da kan vi bare si at jenter 12 på Lura, de vet hva de holder på med. Og hvis du har lyst til å begynne med håndball, så oppfordrer jeg deg til å oppsøke nærmeste hall, og så finne ut hva tid de har treningstider der. Mange smarte jenter der, altså. Det er ikke mange som vet at jeg kan både judo, karate, jiu-jitsu, taekwondo, krav maga og mange andre farlige ord. Men nå skal vi ta turen til en gjeng som kan mer enn å bare snakke. Vi i Unge Sandnes har i dag tatt turen til Lura Karateklubb, så ble vi inn og se hva som foregår her. Her på Karateklubben så er disiplin og høflighet veldig, veldig viktig. Så vi må faktisk ta av oss på skoene for å gå inn i lokalet. Og nå om vinteren så er det jo fare for at du har lakkeres på damelotetene, så jeg er veldig glad jeg får lov til å beholde sokkerne på. Hei! Hei, Jan Sjådan! Hei, Jan Sjådan! Oi! Vi startet 20. august i 1990. Mm. Med et lite avbrekk her. Vi hadde brann faktisk i lokalene i 97. Yes. Da var vi uten lokaler faktisk i nesten et helt år. Ellers så har vi vært her inne i 25 år. Ja, og nå har dere også utvidet. Nå har vi fått litt mer plass. En ny hall som vi kan også trene i. Ja. Hva kalles dette rommet? Dojo. En dojo? En dojo, ja. Må du kunne mye japansk for å drive med karate? Nei, ikke i begynnelsen, men det er jo klart at vi som instruktører, vi må jo kunne litt. Ja. Ja, det må vi. Men hører de telle på japansk? Ja, det lærer de fort. Ja. De må i hvert fall lære å telle til ti ganske kjapt. Så det er liksom i barnehage, du må lære å telle? Du må lære å telle, og du må lære de helt basic, grunnleggende ting. Det må du. Jeg legger veldig merke til at det er utrolig mye sånn hilsing og høflighet og
Hva ligger på grunn av det? Det er jo litt sånn japansk kultur vi holder på med her, så det er jo liksom god dag, hilse til på hverandre, og da bukker vi til hverandre. Mm. Og så sier dere noen løyder, hva sier oss? Ja, det er kun karatespråk. Det er karatespråk. Det betyr egentlig hei og hå, ja og... Det betyr ikke nei. Det betyr alt annet enn nei. Ja, og nei har de vel ikke i japanske språket, nesten. Det er såpass, ja. Du kalles en sensei. Hva ligger i det? Det er lærer. Det er lærer? Det er lærer på japansk. Du har et svart belte, men det er jo ikke så svart lenger. Nei, jeg har hatt det noen år, men jeg har svart belte også, altså, som ikke er så slitt. Men det løy med det, vet du, at... Det er jo sånne gamle Ola-bukser eller sånne Donnoy-bukser. Du liker det som... Gamle slitte. Ja, de sitter best. Det er ikke sånn at vi kan velge beltene, vi må gradere oss. Vi får først kvitt med gule streber, og så får vi gult, og så får vi oransje, og så er det grønn, og så er det blå, så er det lilla, og så er det brun, og så har vi det bruna i 1,5 år, og så har vi tre, og så får vi svart. Det neste beltet jeg skal ha er svart. Spennende, gleder du deg? Ja. Er det vanskelig å klare svart belte? Ja, det er veldig vanskelig. Når vi trener karate, så trener vi hodet og kroppen, og disiplin, og styrke, kondisjon, balanse, bevegelighet. Jeg vil anbefale folk å begynne med karate. Karate er helt topp, synes jeg da. Det gjør noe med deg, mentalt, fysisk. Det gjør noe med disiplin, høflighet. Altså det er all round karaten. Det er ikke bare det fysiske. Mye mentalt, og det er spesielt bra for unge. Mm. De lærer utrolig mye gjennom å kjenne seg selv litt med litt disiplin, som det gjerne er litt mangel av i dag. Når ni ung ordfører skulle velges i Sandnes kommune, ble det litt mer valgdrama enn det de hadde trodd på forhånd. Vår reporter Solveig Engelsen var på stedet og fikk intervjuet den nye unge ordføreren. Da er vi direkte inne fra Sandnes rådhus. Det har vært et spennende valg her i dag, fordi Sandnes unge bystyre de har hatt valg av ny ung ordfører, ny ung varaordfører og nytt ungt formannskap. Med meg nå så har jeg den nye unge ordføreren, og så har vi også den gamle unge ordføreren. Og gratulerer med valget. Nils, du er blitt den nye ordføreren. Hva synes du om å bli valgt? Jeg synes det var veldig gøy. Jeg tror dette blir en fin opplevelse, og det blir veldig, kommer til å få masse erfaringer. Og jeg har jo Milan her til å hjelpe meg hvis jeg trenger litt hjelp, og jeg tror dette kommer til å bli gøy. Ja, ja. Og den gamle unge ordføreren, Milan, har vært med kjempelenge. Hvor lenge har du egentlig vært med? 3,5 år. Og hvordan har det vært å sitte i SUB, Sandnes unge bystyre? Det har vært en veldig kjekk oppgave. Det har vært både utfordrende, men det har også vært lærerikt. Og jeg, alt i alt synes jeg det har vært en av de kjekkeste vervene jeg har hatt. Fordi du er på en måte representanten til ungdom i Sandnes. Når jeg først ble unge ordfører, så satt jeg som en mål og... ha en god dialog når det gjelder ruten, og jeg skole i Sandnes. Og noen av saker vi har tatt opp er jo blant annet det med bypark på ruten. Og når det gjelder skole, så har det vært alltid fra undervisningsevaluering til hvertfall et sidemål. Så alt i alt synes jeg vi har hele Sandnes unge bystyre gjort en skam god jobb, og at vi har fått gjort vårt, og at folk, politikere har valgt å høre på oss. Så det har vært en god dialog. Er det noen saker som du brenner for av nye saker, eller er det mest gamle saker du skal jobbe videre med? Jeg tenker å jobbe mye videre med den der undervisningsevalueringen, for den har vi ikke fått helt igjennom ennå, så den jobber vi enda med, og den synes jeg vi skal jobbe videre med. Det synes jeg er viktig. Mm. Ja. Og ellers så var det jo en kjempevalgtriller her i dag. Det var skikkelig, skikkelig spennende. Og hva var det som egentlig skjedde, Nils? Nei, det var at først ble det uavgjort mellom meg og Julie, og så ble det uavgjort igjen. Og så måtte vi til slutt ende opp med loddtrekning da. Er du letta, eller er det litt sånn du hadde mer å gå på? Altså, når du har vært med i 3,5 år, så føler du deg på en måte, du føler du har gjort ditt, egentlig. Men det er jo som sagt ganske trist også, fordi det å være med i Sandnes unge bystyre er jo ikke bare...
et eller annet sånn verv, men da der jeg møtte flere folk og ble kjent med masse folk, blant annet de som sluttet. Så de var jo på en måte gjengen min her, og vi har vært med like lenge. Så alt i alt så føler jeg at alle oss fikk gjort vårt, og at vi gjorde en god jobb sammen. Og så er det da Nils som skal overta stafettpinnen videre som ung ordfører. Har du noen sånne siste ord du vil si nå som det nye unge? Ikke noe mer enn at jeg gleder meg veldig, og jeg tror dette blir veldig kjekt, og jeg tror det blir lærerikt, og jeg tror jeg kommer til å gjøre en god jobb, ja. For to helger siden så gikk UKM Sandnes av stabelen. Det var over 100 ungdommer påmeldt i alt fra scenekunst, arrangør, media og kunst. Hjertelig velkommen til UKM Sandnes 2017. Hva er det som skjedde her i dag? Her har det vært åpning av Sandnes UKM Ung Kultur møtes i 2017, eller det heter vel egentlig UKM Sandnes 2017. Og det har vært åpning. Vi har en todagers festival, og i dag så har utstillingen vært, eller blitt åpnet. Ordføreren har vært her, kultursjefen har vært her, og ganske mange utstillere og publikum. Jeg er bombesikker på, og det sa jeg til noen her også, at jeg tror vi har noe av det mest kreative unge befolkningen av alle byene i Norge. Det er jeg helt sikker på. Og så er det fordi at vi er så blyge i denne byen til vanlig, at det er ikke alltid vi liker å skrøyte eller stikke oss frem når noen gjør det godt. Her ser vi det du deltar med i UKM. Kan du fortelle litt om dette? Jeg er egentlig bare inspirert av hva som helst som jeg liker, og så den er veldig inspirert av bare rett og slett farger og egentlig alt sånt, og mønster og alt sånt. Du er med som tilskuer her. Tilskuer, pluss at det er barnebarnet mitt som har lagt dette, og der borte. Er du stolt over det han har fått lagt? Helt fantastisk. Jeg er så imponert av kunstverket hans, og jeg er så takknemlig for at jeg gikk bort her og får ta del i det i dag, og så skal jeg i morgen også. Du gjør på UKM? Jeg spiller på noe som heter Launchpad. Og hva er Launchpad? Launchpad er et slags instrument med 64 knapper. Gleder du deg til framføringer? Ja, det gjør jeg, men jeg blir like nervøs når det er mange folk der som det ikke er mange folk der. Hva skal du opptre med? Gaber of Electric Six. Er du nervøs? Nope. Har du opptrett her før på UKM? Jep. Hvordan var opplevelsen? Deilig. Alle så på kroppen min liksom. Hvordan var publikum? Ja, de hater meg. Ok. Hvordan føles det å være på scenen? Denne gangen er litt skiv, for hun har ikke gjengen med meg, så det blir litt sånn skummelt. Okay. Har du hatt det gøy frem til nå? Jep. Du! I wanna take you to a gay bar! Watch out, here I come. Hva heter dansegruppen deres? Vi heter Metro Union Crew. Og hvor lenge har dere holdt på med dansing? Jeg kan holde på ganske lenge. Jeg kan lede til crewen og treneren til dem, så jeg kan holde på i rundt 7 år. Men de guttene og jenter her, de har holdt på i sikkert 2 år. I know someday this war will go away and there will be hope for him. So he doesn't have to be scared, he doesn't have to go hungry. It was dark and was over until you kiss my lips and you save me. Baby, lock them door and turn the lights down low. Put some music off that's soft and slow. Hvis du vil se alle sceneinnslagene, så ligger de ute på nettsiden vår, ungesandnes.com.
På hver at hun går, så er det en sprek gjeng på dagtid som er ekstremt kreative og har det gøy. De har, fleste av dem har vært unge i Sandnes en gang, men i dag er gjennomsnittsalderen litt over 20. Vi i Unge Sandnes har i dag tatt turen til en gård. Og når du tenker gård, så tenker du sikkert dyr. Men vi er på Varetun gård, og her går alle på to bein, men det er ganske dyrisk aktivitet allikevel her inne. Bli med inn. Det går varmt for seg her på Varetun. Her blir det varmt, ja. Er dette noe som du driver med bare på hobbybasis, eller har du jobbet med dette også? Bare hobby. Det er ren hobby. Jeg har alltid vært interessert i kniver. Jeg bruker spesielt bunnaknivene. Du vet, det er jo den eneste tida nesten du har lov å gå med kniv, hvis ikke du er i skog og mark. Da. Her sitter vi i litt verdifulle omstendigheter, føler jeg. Hva er det du sitter og holder på å lage på nå? Nå holder jeg på å lage bunadsølen til den ene barnebarnet mitt. Er dette noe som du har utdannet deg inn, eller er det bare hobby? Nei, jeg er ikke utdannet i det. Jeg er utdannet grafisk. Den lagde jeg på Rauland Akademiet, og det tok en hel uke fra morgen til halv 11 om kvelden. Ja, det tviler jeg ikke på. Ja. Fy søren for et portlarbeid. Det er portlarbeid, ja. Så der er øreringer. Den minner faktisk litt av den Malta-stjerner sin fasong. De også har disse ringene. Det er portlarbeid. Alt er portlarbeid. Er du aldri leie? Neida, du blir ikke leie av dette her, vet du. Det er alltid noe nytt. Ja, du bestemmer selv hva du vil lage. Ja. Hva er det jeg ser på for noe her? Det er en dampmaskin. Det er en hva det står for noe? Hypoclodial engine. Det, og dette har du lagt? Det er lagt, ja. Det er alt er lagt, ja. Det er litt spesielt med den måten der det stempelet går opp og ned der. Det er hypoklodial. Dette går jo på millimeterpresisjon. Ja, det er millimeter. Hvor lang tid tar du å lage av noe sånt, ikke? Ja, 3 måneder, cirka. Og dere har en liten harde kjerne. Hvor mange pleier dere å være? Vi er 8 stykker. Ja, metallgruppe, så er det. Ja. Og hvor mange år har dere holdt på? Ja, jeg har holdt på i 30 år, ikke? Jeg var med og startet klubben. Ja. Hva var det så fikk deg til å begynne med dette? Fascinasjonen av tre. Ja. Altså, tre er så spennende å jobbe med. Levende, alle tresorter har sine forskjellige egenskaper og sånt. Det gjør at det er kjekt å jobbe med tre. Hva er det minste du jobber med, og hva er det største du jobber med i dimensjon? Ja, jeg dreier jo alt fra små kulepenner, og nå dreier jeg nettopp noen små plugger som skal være i en stol, som var, de var 17 millimeter... Og så var de 18 millimeter lange, altså til store bilder. Jeg lager bildetenger på vegg som er 60 centimeter lange og 40 centimeter brede, som jeg dreier et mønster inn i, og så fargesetter jeg det. Denne kunst, er det lett å beregne hvordan det blir, eller er det et lotteri av det? Av og til er det et lotteri, fordi at du vet ikke helt noe, altså på treet så trekker det litt forskjellig. Sånn, på noen plasser så trekkte det mye farge, og andre plasser lite farge. Men da er det heller bare å prøve å utnytte det som tre gir deg. Du, her sitter du og skjærer ut disse her stilige figurerne. Ja da, det finner passe material, det, og så er det bare sag i vei, tegne på. Og ser man en figur, så bare tegner man av, og så er det i gang å sage. Hva tresorter er det helst det går i? Nei, bøk er jo veldig bra, fin tresort. Den er fast og sånn at da går det ikke så fort sunt om du sager litt fine detaljer. Jeg har en del figurer som er laget for salg til, for Varetun, kan du si, som vi gir som gave til Varetun. Men du er jo også en kunstner og jobber med grafisk trykk og har skikkelig maskineutstyr. Hva er kjekkest? Jeg synes grafikk, monotypi, jeg jobber mye med denne, men denne tresnitt er ganske ny for meg. Ja, ok. Ja. Hvordan er det å jobbe med disse her guttene som har gjort dette i mange år? Får du mye inspirasjon og triks? Ja, jeg får masse inspirasjon når jeg ser de holde med
på denne spesielle teknikken. Jeg har prøvet, men det var veldig vanskelig. Det er et inspirerende miljø å være i. Ja, kjempefint, fordi det er andre kunstnere og her, alle disse aktiviteter med tre og skulptur, lage tradisjonell håndverk, det er veldig interessant for meg. Hva er det du lager her for noe? Det skal bli en sånn til å ha på bordet, spare duken. Ja. Sånn bordskåne. Hvor mange timer tar det å bli ferdig med et sånt prosjekt? Det vil nok ta en 10-12 timer, hvis den skal bli helt ferdig. Så det er mye arbeid. Jeg tror jeg begynte faktisk litt i 72. Det var ikke jeg påtenkt engang. Nei, det har ikke blitt, det har litt gått litt opp og ned. Så, av og til, men nå er jeg pensjonist og sånn, så nå er det bedre tid, så nå blir det litt mer. Alt vi hadde for i denne omgang. Hvis du har tips til reportasjer eller ting vi kan lage saker på, ta kontakt med oss på tvsandnes.no eller på Facebook-sidene våre. Da håper vi du blir med oss på neste sending, som er 22. mars. Velbekomme.